Hello? Hei. Hei, Mathias. Hei. Hei. Kom du nå? Mm. Hei. Om du har flørtet med kjæresten din, eller? Hei. Forklager, jeg visste ikke at du hadde kjæreste. Hva skal det bety? Hva skal det bety? Skulle det ha noe å si, liksom? Hvem er du, egentlig? Ja, hvem er jeg?